Er det virkelig noe på gang mellom Selena Gomez og Zayn Malik? Og blir det en tredje Camp Rock-film? Diskuter med oss i Rullende Rykter. Ok, så alt startet med at Zayn fulgte Selena på Twitter, og så... Vi må ikke glemme at Selena Gomez har sagt for noen år siden at hun har en crush på Zayn. Ja. Så... Det husker jeg veldig godt. Da var det stort oppstyr rundt det også. Mm-hmm. Men er det virkelig bekreftelse på at de dater bare fordi han følger henne på Twitter? Ja, det er veldig mye rykte, altså i hvert fall etter at han forlot One Direction. Det der med Kylie Jenner også. Ja, ja. Altså, at han har en crush på Kylie Jenner, har han innrømt også. Mm-hmm. Det jeg synes er rart er at han ikke fulgte henne fra før av. Er det bare jeg synes det er rart? Det synes jeg også er rart. Vi må ikke glemme at Zayn og Justin var jo gode venner. Mm, det er sant. Så jeg tror ikke at Justin hadde likt det, for å si det sånn. Nei, det kan man diskutere. Ja. Det er en vanskelig bransje, hvis de er veldig, veldig gode venner da. Mm-hmm. Ja, nå kjenner jo ikke jeg den personlig, men det er et eller annet jeg føler noe krasj, kanskje? Ja. Altså, jeg synes Zayn og Perry var perfekte for andre. Ja, det... Altså, sånn for å være helt ærlig, Perry var perfekt for han. Men nå er jo de helt... Ja, men jeg skjønner ikke hvorfor han forlot henne. Det, altså, for alt vi vet, så kan det ha vært et publicity stunt. Sant. Men, altså, samtidig så var jo de sammen såpass lenge og dro til Disneyland sammen, men hva vet vi hva de gjør for å få promotering, da. Så det, man vet aldri. Sant. Perry slettet alle bildene med Zayn på Instagram. Det har vi undersøkt. Ja. Så... Hun har slettet alt, så det, altså, det er virkelig noe som skjedde der, altså. Det ligger noe mer bak her som vi ikke vet. Mm. Hva jeg ser fra utsiden, så Perry og Zayn var veldig perfekt for hverandre, synes jeg. Så... Zary for life. Ja, det er ja. Men ja, jeg er også Perry og Zayn fangirl, men altså... Yeah, jeg tror ikke at de kommer til å, reunite, for å si sånn. Nei. Som fangirls og journalister så sier vi at Zary var... Så vi sier at ryktene om Selena og Zayn, der er vi nok litt sånn usikre. Mm-hmm. Det blir nok et... Vi tror dette er usant. Ja. Yes. Og så er det jo et litt håpefullt rykte da. Noe som vi har veldig lyst til å tro på, og det er om det blir en tredje Camp Rock-film. Demi uttalte i et nytt intervju med Us Weekly at hun fortsatt er veldig nær med brødrene i Jonas Brothers, og at hun er alltid åpen for å jobbe med dem videre og jobbe med dem igjen. Men nå er det sånn at de alle har gått litt vekk fra det Disney-imaget da. Ja, det er sant, det er sant. Og det er jo det som gjør at jeg i hvert fall ikke tror på at det blir en ny Camp Rock-film. Mm. Nå kom jo Demi nylig ut med sin Cool for the Summer-musikkvideo. Og det er jo akkurat noe du ville ha sett i Camp Rock, for å si det sånn. Ja, det hadde vært en drøm oppfylt. Men jeg tror da, nei, jeg tror ikke at det skjer. Men det hadde vært kult da. Se dem eldre, se hva som hadde skjedd nå. Ja, det hadde vært veldig kult. Mm. Men så er det hvor mange... Altså handlinger da, man kan få i disse Camp Rock-filmene, for det er jo... Sånn som High School Musical, så var det på en måte, handling var jo, og vi er i high school, så det er så lett å komme opp med på en måte nye ideer om, som kan dra oss publikum inn i det da. Mens i Camp Rock så blir det liksom, hvor langt kan man dra den? Ja, men de kunne jo lage et eller annet med at det kanskje... Michi, hva heter hun i filmen? Ja, var det ikke det? Michi? Eller noe? Ja, det med i hvert fall. At hun kunne ha blitt stjerne eller et eller annet, siden hun var så flink med musikk. Ja, for eksempel. For eksempel. Så det er jo alltid noe, altså, Hollywood, de finner alltid på noe nytt. Ja. Så, men jeg tror ikke det skjer. Nei. Lite sannsynlig. Ja. Så vi må nok gå for at dette også er usant. Ja. Det ble også et sånn rykte, akkurat samme rykte, for litt siden, noen måneder siden. Var det på slutten av 2014? Ja, det var det. Det var samme rykte, og det skjedde ikke, så jeg tror ikke det kommer til å skje. Men vi kan jo håpe. Det er lov å håpe. Tusen takk for at dere var med oss i dag, og fortell oss i kommentarfeltet hva du tror. Tror du at Selena Zayn har noe på gang? Tror du det blir en Camp Rock-film igjen? Hvis du ønsker det, gjerne også fortell oss, fordi vi ønsker veldig det. Og gi videoen en tommel opp om du likte vårt nye segment, Rullende Rykter. Og ikke glem å abonnere på kanalen hvis du vil se flere av sånne videoer. Exactly. Og husk å følge oss på sosiale medier for de nyeste oppdateringene. Yes. Og da snakkes vi i neste video. Ha det. Ha det bra.